Dagsnytt klokken 12. EU approves controversial copyright directive, including internet link tax and upload filter. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. I marinen, der gutta virkelig er. I marinen, kremen av vår norsk her. I marinen, ja, ikke halvt og dårlig der. I marinen, i marinen. Bear FM, rock stereo. With less talk and more rock. FM, the best rock station. Dette en teknisk prøvesending fra Rocksat over Intelsat 12. For informasjoner om dette programmet, ring Knut Johan Riis på telefon 060 71 204. 060 71 204. Tina Turner. It's good to be on RFM. Hi, everybody. This is Huey Lewis, and I'm on Air FM. Hi, this is David Page from Toto on RFM. Hi, this is Joe Cocker on RFM. Hello, this is Brian Ferry on RFM. Hi, this is Mike Hutchins of NXS on RFM. God dag, dette Vidar Theisen på RFM. Når det gjelder Austfinnmark og Vidda, så venter vi vestlig opp til liten kuling i ytre strøk og bris og indre. Og det blir enkelte regnbyger særlig i ytre strøk. For Svalbard så har det nordaustlig bris, og det er stort sett delvis skyet oppholdsvær, ikke så særlig varmt der. Det er altså i Vest-Finnmark at det er verst. Det er altså i Vest-Finnmark at det er verst. Det er altså i Vest-Finnmark at det er verst. Det er altså i Vest-Finnmark at det er verst. Slags musikk ligger. Nei, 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 ikke så meget. Det er den som har plaget kona litt med heavy metal. En meget glad i heavy metal. Det er klønet. Jeg ser nå i hvert fall mye på heavy metal. Men jeg må innrømme at jeg blir etter hvert nok så oppgitt over det. Ungdomsopprør. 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 Ja, ja. God dag, dette er Vidar Theisen på RFM. Det har jo en tam hund, meget tam og folkekjære labrador retriever. Det har jo en tam hund, meget tam og folkekjære labrador retriever. Det har jo en tam hund, meget tam, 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 tam. Og så har vi da en skilpadde som det er umulig å si om jeg vil eller tam, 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 tam. For den har ingen personlighet. Hey, go, go!
God dag, dette Vidar Theisen på RFM. Hey, go, go. Hva er det du snakker om da, guttene mine? Musikk, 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 musikk. Musikk. Hva er det du snakker om da, guttene mine? Bare melodien. Hva er det du snakker om da, guttene mine? Heavy metal, sa de. Nei, men fy da, sa mannen. Heavy metal, for der er jeg ikke. Vel, jeg vil ikke si dere ikke at jeg ikke kan, for jeg har noe fullt med i heavy metal. Bare å synge og spille og danse som min interesse. Crazy vitser, for der er jeg ikke. Da har jeg noe litt... Nå har jeg lagt frem en notisboka mi. Hey, go, go. God dag, dette Vidar Theisen på RFM. Det blir jo i grunnen spilt nok så mye musikk. Det blir jo i grunnen spilt nok så mye musikk i RFM. Det er alltid noe for en værsmak, også i våre dager, vil jeg si. Ja, vær ja. Ikke en sky. Ja, solen har jo ikke kommet opp enda. Men... Ai. Altså, når jeg gikk og la meg, så hadde ikke jeg hørt så mye som snakk om snø. Se på dette her. Du milde. Jeg tror jeg tar bilen, jeg. Denne bilen er bare så god på vinterføre. Jeg vil ikke tro det. Jeg har heldigvis sånn traction-kontroll hvis jeg ikke går kjern og kjører. Det ser ut som det skal bli en fin dag, men jeg kan vel neppe påberope meg at det er mildt i dag. Sprøtt, altså, med sånn... Altså, det er jo blå himmel mer eller mindre nå også. Og det var det i går også, når jeg ga meg for dagen. Så denne snøen, helt hvordan det har skjedd, det skjønner jeg nesten ikke. Men, jeg trenger jo frokost for det. Se her, det ser ut som det har kommet sånn 10 centimeter med snø. Faen, jeg må bare få på meg sikkerhetsselen og så ta litt fart her, for jeg tror ikke den kom ut på veien, hvis ikke. Ok. Kom i hvert fall. Nei, noe med klima ikke stemmer helt, altså. Her er det sikkert speilklart. Det ser ut som is, dette her. Dette er jo bare is. Solen er på vei opp, og jeg er på vei for å få meg frokost. Det tror jeg må til i dag. Oi. Ja, denne her globale oppvarmingen, altså, den... Jeg har jo merket litt av den tidligere, men... Nå i høst så har det vært alt annet enn oppvarming. Men
jeg aldri kan aldri huske at vi har fått snø sånn som dette her på denne tiden av året. Dette er mer sånn januar, februar. Ok. Ser ut seg. Må begge ha fått på varmeovnen. Ja, herregud. Det er flink is dette. Ping, så var solen oppe. Jeg tror dette blir en bra dag. Ha det godt, folk. Ja, riktig god morgen og velkommen til en ny fredag. Og høft, og jeg synes jeg hører snø i Santa Fe. Og det har man i hvert fall ikke her. Men vi har en stor bil som kommer kjørende her. Det er den utlaget som gir bråk for midt på natten. Og han skal bort på galleriet. Han skal bort og sjekke om det er noe kunst de kan ta med seg. Og det tror jeg ikke. Her skal vi se hvor effektive det er når de tømmer disse her med konteinerne. Det er noe de gjør hver eneste natt. De tømmer alle brosskonteinere. Ja, ikke den der med glass i da, for den blir jo ikke full på en dag. Den tømmer de en gang i uka eller noe sånt. Det holder med glass i. Vet du, det er lite som går i glass, det helst er bokser, og de går jo i den gule. Så den blir jo full hver dag. Det drikkes såpass mye øl. Ja, nå var han ferdig, det er papir. Dunken han ute på tømme. Ja, jeg kan forstå det, for det var litt uvanlig tid. Det var litt sent ute til å være bevisst det var det daglige restavfallet. Ikke stå nå der hele dagen, da. Skal ikke bare spille Per Gunt. Man får noe tømt i det avfallet litt også, så kan vi komme oss videre. Ja, nå var han litt ferdig. Det kan være vi får i dag. Det er ikke noe an å se at det er stjerner. Vet på bildene fra månen er det jo ingen stjerner. Det betyr ikke at det ikke er stjerner, det betyr bare at det er litt vanskelig å få dem med på film. Ja, han vil vist bare stå der. Han vil gjerne ha seg inn line og kjøre han. Så, der er han vekk. Ja, nå er galleri klar. Galleri er klar til en ny søppelkunstutstilling. Skal få til det også i dag. La meg se. Om det er noe vits i å kan røre ned her mot akvedukten. Neida, det er like mørkt der så overalt. Jeg vet ikke hvor det er mørkest, i Øygården, eller? Nei, Øygården. Jeg må leire meg og snakke nynorsk. Øygaren. Eller San Miguel. Vi får se. Vi får se. Ja, det er jo ganske mørkt. I Øygaren heter det. På nynorsk. Nå har vi fått vite at de har tømt Ingstad for missiler. Så de skal jo nå etter hvert begynne å heve den, men det kommer neppe til å skje før jul. Så dette bildet får dere se mye av her på Kaffebloggen, så lenge at EU ikke stenger kanalen. Det vet jo aldri hva tid det kan komme til å skje. Det kan bli fortere enn du aner. God morgen, herre der fra San Miguel. Ja, i natt har det blåst rundt en 18-20 meter sekund vind. Og det er jo en liten storm. Så, men det skal roe seg ned til en 16-17 meter sekund utover dagen i dag. Akkurat nå så var det faktisk alt rolig, merker jeg nå. Men, dette her vindgreiene, det kommer de seg ut over mot kvelden, kan jeg tenke. Ellers så blir det 17 grader i dag.
Og det kommer til å bli sånn skyet. Det kommer ikke til å bli regn. Det var fare for regn, men det kommer ikke til å bli regn alligevel. I går skulle det bli regn, men det var så vidt det var et par dråper, så jeg kunne ikke stole riktig på det. Så, men 11 grader er det på natten nå. Så sånn er det her. Så det driden du har hatt her oppe, er vel den for meg her nede nå. Ha en riktig god dag. Høfter, Roe. Uff. Det er jo alt for mye vind. Altså, Ikke engang i Stavanger pleier å blåse så mye. Det er ingen vits å takke Gud for det. Her i Merida pleier det nesten aldri blåse. I går var et unntak. Ja, riktig velkommen til kaffebloggen denne fredagen. Solen den holder på å stå opp i Øygarden. Øygarden. Jeg rotet litt med nynorsken litt tidligere i dag. Du vet, nynorsk er et forferdelig vanskelig språk. Så jeg hørte litt på et gammelt arkivopptak med Jon Skien også. Det også skal dere få høre senere i dag. Jon Skien, for dere som ikke husker hvem han var da, så jobbet han på NRK-lokalen. Men vet du hva han gjorde? Han snakket ikke stavangersk. Han snakket nynorsk. Jon Skien knotet på nynorsk. Det var jo helt grusomt å høre på han. En sånn kvisleis gjeng der jeg bare spyr. Altså, jeg tror ikke Jon Skien kunne nynorsk. Han kunne jo stavangersk da, eller bokmål. Sånn som jeg snakker i Stavanger. Men nei. Vet du hva det skapte inntrykket av? Altså, Jon Skien, han satt på Riksnettet, han og annonserte Stavanger Radioorkester, og da snakket han nynorsk. Sånn at folk i Norge, de trodde jo faktisk at i Stavanger, da snakket de nynorsk. Det har vi aldri gjort. Vi har snakket bokmål hele veien. Altså, ikke kom og prøv å dytte noe nynorsk på oss. Min største fiende ifra ungdommen heter Mary Hallander. Det var hun som fikk oss til å tro at indianerne snakket nynorsk. Det var hun som satt og tekstet alle spillefilmerne og alle seriene på NRK på nynorsk. Mary Hallander, min hovedfiende fra barndommen. Hva er det nå jeg snakker om? Jeg har ikke tenkt å snakke om nynorsk i det hele tatt, men hvis vi snakker om NRK og målbruk, så kan vi jo snakke om litt om Lykkeland, som jo har fått kritikk for at skipsrederfruen ikke snakker sånn pent sånn Astley Øye-dialekt. Je og sånt. Altså, hvis de hadde begynt å sagt je i Lykkeland, så hadde jeg skrudd av. Jeg orker ikke høre på det. Altså, hvorfor var NRK-lokalen så veldig upopulær i Stavanger? Jo, på grunn av at det Aslaug Øye satt der og sa je i stedet for jeg, så det heter på bokmål. Og Jon Skien, han knotet på nynorsk i stedet for å snakke stavangersk. Altså, det var jo ikke noe lokal med sending for Stavanger, det der. Nei, det var håpløse greier. Dere skal få høre et klipp fra lokalradioen med Jon Skien om veldig lenge. I dag holdt jeg på å si, om veldig lenge. Ja, for vi skal jo først ha med Endre sine VR-bilder fra Merida. Og så, etter det så skal vi ha med et ganske så langt klipp i med radiohistorie. Jeg tenkte å presentere hele Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio for dere i dag. Jeg sa nemlig det at når vi var pirater betalte vi ikke toneavgift. Men det er faktisk bare delvis sant. Vi utgav denne Folkeaksjonen Fri Radio i 300 eksemplarer, kopierte vi den opp. Delte den stort sett ut på stand. Vi sendte den til en del politikere, og vi sendte den til det var jo ikke så mye media, det var NRK, det var Stavanger Aftenbladet, Rogalands Avis og kanskje Dagbladet Rogaland i samarbeid med Nasjonen, det var vel de tre det var. Kanskje Jærbladet også fikk, jeg skal ikke se vekk ifra det. Jeg tror kanskje de gjorde det.
Men i hvert fall, da innrapporterte vi til Tono hva vi hadde tenkt å bruke av musikk. Og vi fikk da beskjed av Tono, lag kassetten, send oss en kopi, så skal vi kalkulere prisen. Og det gjorde de. Og jeg må si at det er veldig, veldig billig å bruke originalmusikk. Altså, jeg har ikke noen problemer med å betale den regningen i det hele tatt. Vi betalte faktisk toneavgift for Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio utgitt av radiopirater. Så ikke si at jeg er mot å betale toneavgift. Jeg vil gjerne betale copyright. Det var en liten diskusjon i går i kommentarfeltet om dette med AdSense. Det var Knut og Reardo på felgen, de sier at de ser ikke AdSense-reklamer på kaffebloggen. Vel, her i Spania kommer det ca. 4 AdSense i timen, altså en gang i kvarter ca. Kommer det opp en sånn tekstannonse her, sånn, vi klikker vekk. Pre-roll-videoer. Det er ikke så veldig ofte, men 1 av 5 ganger kommer det i hvert fall en pre-roll-video. Jeg går ut ifra at de prioriterer visningene av de reklamene som genereres, altså den tiden de har krav på å vise reklamer, at den blir prioritert fordelt utover de litt mer populære kanalene mine, som for eksempel den som heter Arel Helgeland, eller kanskje den som heter Spania-bloggen, eller ja, jeg har jo kanaler til mange forskjellige bruk, og jeg ser jo for eksempel at på Spania-bloggen der er det alltid en pre-roll-video, og det er mye, mye mer sånn AdSense på den. Så kanskje de prioriterer den kanalen siden den tross alt er mer populær enn kaffebloggen. For å påstå at kaffebloggen er særlig populær, det... ja, jeg skal ikke engang kommentere det, for det ville jo vært helt idiotisk. Men nå tror jeg rett og slett jeg bare skal avslutte her. Gå ut og stille ut et bilde på galleriet. Og så får vi se hva tid endre kommer med bilder ifra været. Så, ja. Hovedsaken i dag er som sagt Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio. Kommer etter søppelkunsten og etter været i Stavanger. Ja, det er ikke akkurat direkte ideelt vær for en kunstutstilling. Det er kaldt. Jeg vet ikke helt hvor kaldt. Det er ikke noe termometer jeg kan se akkurat herifra, men det føles i hvert fall veldig kaldt. Men som dere ser så er gårsdagens kunstutstilling utsolgt. Så da kan vi åpne en ny. Dagens utvalgte bilde er dette smøreriet her, som man kanskje kan se to voldelige menn med hjelm. Eller er det en dame, den skikkelsen som er til høyre? Ja, jeg tror det. Jeg tror det er en dame som får seg en skikkelig på trynet av en... ikke alt for flinke kunstner. Det tror jeg er dagens motiv. Jeg tror scenen er hentet fra Aludai for noen år siden. Ja, ja, Krøllen maler jo bilder fra livet sitt. Jeg må jo si at jeg er veldig skuffet over nivået på denne søppelkunstutstillingen. Jeg trodde Krøllen kunne det bedre enn det. De bildene han hadde i Teheran, de var noe mye finere, de. Hva er det som skjer, Krølle? Hvorfor holder du ikke kvaliteten? Nei, alt i alt så tror jeg vi skal være glad for at den kunstutstillingen Baludai ble avlyste. For kunsten din holder rett og slett ikke mål. Jeg vet ikke hva Jesus sier om det. Han har nå ett bilde av Krøllen, så han synes det var ok. Og det er jo noen innimellom som ikke er så verst, da. Men... jeg får dårlige vibber av de bildene. Ja, nå skal vi se på været, så Endre er ute og tar. Og etter det så blir det masse radiohistorie.
Takk, Endre, for dagens bilder av været i Mérida. Nå skal vi over på TV-historie. Vi skal tilbake til 1981, hvor Folkeaksjonen Fri Radio har et møte i bibliotekets foredragssal. Fra det møtet ble det lagt en kassettradio. Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio. Det var Norges første kassettradio, før VG fikk sjans til å utgi sin på gang, for eksempel. Det var jo mange som utgav kassettradioer den gangen, men Folkeaksjonen Fri Radio var først. Dere skal nå få høre en hele time med, ja, sånn som den kassettradioen var, hele kassettradioen. Og det er faktisk betalt tonoavgift for dette. Hver eneste sang er gjort rede for og betalt tonoavgift til kunstnerne. Vet. Man har aldri vært interessert i å stjele åndsverk. Neida, betaler for det, det er helt kurant, men det må være mulig. Her er kassettradioen 1981. Fiery flavors.
De hører en sending fra Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio, Norges første kassettradio. Og det Grace Slick Dreams. Til Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio. Kassettradioen for deg som interessert i kringkastens politikk. Folkeaksjonen Fri Radio en aksjonsgruppe dannet av en del personer som har tro på sine drømmer om å oppleve NRK-monopolet. Vi mener kringkastingsmonopolet udemokratisk. Det krenker menneskerettighetserklæringens paragraf 19 og grunnlovens paragraf 100 og 101. Vi ønsker innført nærradio og nær-TV, privatradio og TV med reklame. Og fri rett for alle til å motta rett kringkasting. Onsdag 8. april 1981 avholdt Folkeaksjonen Fri Radio sitt første møte om kringkastning i Norge. Robin Kirkhus åpnet møte med å fortelle om aksjonens målsetning. Folkeaksjonen Fri Radio, det en aksjon som dannet for å skape et alternativ til NRKs enerett og monopol. Vi ønsker å få innført nærradio og nær-TV i Stavanger, og vi håper at dette kan bli noe som kan bli gjennomført i nærmeste fremtid. Vi er også interessert i å få opprettet privat radio og TV med reklame. Hva sier det om nærkringkasting? Nærkringkasting i sin helhet er kringkasting som foregår innenfor et begrenset område, skal man si en bygd eller en by, hvor det blir sendt programmer som har interesse for lokalplanet, altså ikke en sånn rikskanal eller et riksprogram via radio eller TV. Det er to typer nærkringkasting. Det ene er nærradio, som er en radiosender i FM-båndet, som da sender ut masse musikk, eventuelt nyhetsreportasjer, ting som skjer lokalt her i samfunnet, festligheter, arrangementer og tilstelninger og alt sånt, og holder lokalsamfunnet orientert om hva i grunnen som foregår rundt omkring her i Stavanger. Denne kan være dannet av forskjellige foreninger, skoler, lag, organisasjoner eller andre som kan være interessert i å lage et program til å sende over denne nærradiosenderen. Det må opprettes en juridisk ansvarlig for hver forening som får tildelt sendetid, så
som hele tiden kan passe på at dette programmet som blir sendt ut ikke strider mot norsk lov, spesielt når det gjelder injurier og sånne ting. Nær-TV er et TV-sending som kan foregå over et fellesantenneanlegg. Det vil si at, sånn som på Tjenestol for eksempel, så mottar de med en antenne, NRK, og så går det da via kabelene til de forskjellige leilighetene. Da kan man tenke som så at vi kan koble til en liten TV-sender eller en videospiller til denne fellesantenneanlegget, og så sender det ut i leilighetene. Det kan da være programmer som kan ha en lokal interesse, sånn som gudstjenester, sportsbegivenheter, festligheter eller andre arrangementer som kan være interessant. Nær-TV er det selvfølgelig ikke reklame i. Det er også det samme prinsippet som nærradio, det er organisasjoner og sånne foreninger som står bak dette. Gjennom satellittkringkasting, så mener vi at det bør kunne mottas helt fritt av alle som kan stille en mottakerantenne til disposisjon, og som ønsker å motta dette her og se på det i sin egen stue. Det bør ikke være noe sånn forbud mot å ta imot for eksempel en russisk kringkastingssatellitt, eller en engelsk, eller en fransk, eller en tysk, når dette her måtte komme opp. Ja, privat radio og TV, det er som sagt i prinsippet reklamefinansiert. Du ser at det der midt i programmet kommer gjerne en liten reklametekst for Coca-Cola eller Solidox eller noe sånt, som skal finansiere disse programmene, som da skal bli sendt. Det er nødvendig for å kunne kjøpe inn filmer eller underholdningsprogrammer fra utlandet. Eventuelt hvis noen kunne påta seg å lage det selv, så må de ha penger til å dekke finansieringen av innspillingen av disse programmene. Og Folkeaksjonen Fri Radio går da inn for å oppheve NRK-monopolet, for de mener at det skaper en veldig ensidig form for kringkasting. Det er også staten som eier NRK, og det er underlagt staten. Det som kan skje er at nærradio og nær-TV kan innføres uten å oppheve kringkastingsloven, fordi at den innebærer mulighet for å gi dispensasjon til slike ting, så frem til det er en begrenset kringkasting det er tale om. Var invitert samtlige politiske partier i Stavanger. Flere partier uttrykte sin interesse for møtet og lovet å komme, men bare Fremskrittspartiet møtte frem.
Jan Simonsen uttrykte det slik. Men jeg synes at det er en fornærmelse fra de andre partiene at de ikke sender representanter på et slik møte. Når de blir bedt om det, når de lover å komme, at de da ikke har større interessen for kanskje en av de viktigste sakene som vi må arbeide for nå fremover mot stortingsvalget og på Stortinget for å trygge vårt demokrati, det synes jeg er en skandale. Hele tanken bak Fremskrittspartiet er jo å tilbakeføre maktinnflytelse fra politikere og statsbyråkrater og til det enkelte mennesker. Vi ønsker samfunn med frie, selvstendige enkeltindivider som ikke er slave under en allmektig stat. Dersom vi skal få tilbake, få et slikt samfunn, og stanse den utviklingen vi er inne i nå, på vei mot et sosialistisk diktatur, må vi få tilbake respekten for grunnloven og respekten for de mest elementære menneskerettighetene, som de fleste politikerne fra de gamle partiene så suverent har skjøvet til side for å sikre sine egne maktposisjoner. NRK-monopolet er i strid med minst to paragrafer i den norske grunnlov. Paragraf 101, hvor det heter, citat, at ytterligere innskrenkninger i næringsfriheten bør ikke finne sted for fremtiden. Og paragraf 100, hvor det står at trykkefrihet bør finne sted. Dette ordet bør i grunnloven tolke norske jurister som skal, altså trykkefrihet skal finne sted. Det står ingenting om kringkastningsfrihet. Men det skyldes jo selvfølgelig at kringkastning ikke var oppfunnet i 1814. Er det åpenbart at en avskaffelse av kringkastningsmonopolet er i tråd med grunnlovens ånd? FNs menneskerettighetskonvensjon, som Norge høytidelig har underskrevet, er av nyere dato, og der er det i artikkel 19 formulert slik, citat. Enhver har rett til menings- og ytringsfrihet. Denne rett omfatter frihet til å hevde meninger uten innblanding og til å søke, motta og meddele opplysninger og ideer gjennom et hvert meddelesmiddel og uten hensyn til landegrensene, citat slutt. Vi er flinke her i Norge til å kritisere brudd på menneskerettighetene i andre land. Og det er for så vidt greit nok, men vi burde i det minste feie for vår egen dør, og i alle fall følge opp den menneskerettighetskonvensjonen som vi selv har skrevet under på. Jeg pleier ofte å sammenligne forbudet mot fri kringkastning i Norge med forholdene i Sovjet og kommuniststatene. Det gir meg så avgjort en vond smak i munnen at det norske politiet må settes inn i arbeidet for å storme private boliger og beslaglegge senderutstyr. I Sovjet skjer nøyaktig det samme, bare med den forskjellen at det som blir beslaglagt er trykkeripressen. Det er i prinsippet ingen forskjell mellom kringkastningsvirksomhet og avisdrift. Det er bare en teknologisk forskjell. Derfor er det etter Fremskrittspartiets syn like vanvittig med et NRK-monopol som et avismonopol. Når politikerne i Norge likevel ikke vil avskaffe monopolet, så skyldes det to ting. For det første at de sitter klistret fast i en eldgammel konservatisme som går ut på at ingenting kan forandres. Og for det andre at de ikke vil gi slipp på sin egen maktposisjon. Gjennom NRK-monopolet kan Arbeiderpartiets kringkastningssjef, som nå heter Bjartmar Gjerde, sammen med en herskare av medarbeidere som er plukket ut fra Arbeiderbladet, fortsette enstrekningen av det norske folk. Legg merke til hvilke argumenter som blir brukt for å beskytte monopolet. Dere får ikke høre det her i dag, siden de altså ikke tør det stille opp. Men argumentene går jo ut på at en avmonopolisering vil føre til kvalitetsforringelse og kommersialisering. For myndertanken kommer jo ganske klart frem i dagen. De ønsker å fortsette med sitt kulturelle og politiske formynderskap overfor de norske lytterne. De politikerne og byråkratene skal bestemme hva vi har godt av å se og høre, for vi er ikke voksne nok til å bestemme det selv. En unnskyldning som er blitt benyttet i kringkastingsmeldingen for å fortsette med monopolordningen, er at vi i Norge har en fri presse
som vil kunne kritisere NRK dersom NRK tramper i klaver og går over streken. Det er for det første ingen begrunnelse i og for seg for å beholde monopolet, og det er en særdeles dårlig unnskyldning. Og det er jo heller ikke riktig at vi har en fri presse i Norge, som at vi har aviser som er uavhengige systemkritikere. Det kan avisene nødvendigvis ikke være så lenge de mottar millioner av skattemidler i statssubsidier. De får statsstøtte, og vil derfor selvfølgelig heller ikke kritisere statens monopolordning. De ønsker ikke å sage over den greden de selv sitter på. Det bør være en klar forutsetning for en fri kringkastning i Norge at selskapene ikke mottar støtte fra det offentlige. Hva bør så gjøres? Vel, etter mitt syn så bør vi få en ny kringkastningslov som knesetter retten til fri kringkastning og avskaffer monopolet. Alle som ønsker det må kunne søke Televerket om tillatelse og deretter få tildelt frekvens. Enten det nå er et forretningsforetak som vil drive med en rikskringkastning ved hjelp av reklame, eller det er privatpersoner eller organisasjoner som vil drive med en billig radiosender i en liten by eller bare i en bydel. Dersom Den Norske Kredittbank søker, skal svaret være ja. Dersom Rød Valgallianse søker, skal svaret likeledes være ja. Og det samme skal det være dersom Robin Kirkhus eller andre søker. Hensikten med disse søknadene må jo kun være å få til den frekvens og få dette her inn i legale og i ordnede kontrollerte former, slik at man ikke forstyrrer andre stasjoner eller sivil luftfart. Søknadene bør altså etter min vurdering automatisk innvilges uten at det skal stilles kvalitetskrav til eierne og de som skal stå bak driften. For hvis vi innfører en slik ordning med at de må ha en eller annen formell utdannelse eller formelle kvaliteter for å kunne stå bak en sending, så innfører vi straks en kontrollordning igjen som gir litt av den makten som vi har tatt fra politikerne tilbake til disse. Altså vi får en sensurordning hvor politikerne bestemmer hvem som skal sende og hvem som ikke skal sende, og akkurat det er jeg redd for. Men det er selvfølgelig klart at programskaperne må holde seg innenfor norsk lov og innenfor de retningslinjer som gjelder når det gjelder slike ting som pornografi, blasfemi og en jurylovgivning som gjelder for norske aviser ellers. Søker en person om å drive med en privat radio i Stavanger, så skal han altså få lov til å sette i gang. Men hvis han så begynner å lese høyt fra sekspalten i Aktuell Rapport, så må man altså kunne gripe inn. Med dette systemet så oppnår vi følgende. En oppblomstring av små private radiostasjoner i byer og tettsteder, som vil kunne eksistere uten nevneverdige inntekter. Samtidig med en konkurranse mellom flere større radiostasjoner som sender over hele landet, drevet av reklame og på forretningsmessig basis. Hvilke av disse store stasjonene som i det lange løp vil overleve konkurransen, vil avgjøres av lytterne. Fordi lytterundersøkelser om popularitet vil avgjøre hvor attraktive stasjonene er for annonsørene. Og det er det som er poenget. Da må de private radiostasjonene nødvendigvis sende programmer som folk gidder å høre på, og ikke som NRK gjør. Sende det som de mener at vi har godt av å høre på, enten vi vil eller ei. Og så må vi uansett betale lisens. Da vil med andre markedsmekanismen regulere kringkastningsvirksomheten i stedet for maktsyke politikere og offentlige byråkrater. Det er det systemet jeg ønsker. Men jeg ønsker selvfølgelig sammen velkommen alle initiativ som ikke går så langt. Det kan ofte være nødvendig å ta et skritt om gangen og være litt realister og se på hva vi kan få gjennomført. Jeg ønsker velkommen alle initiativ som er med på å svekke NRK-monopolet, med på å undergrave det og bryte det ned, fordi monopolet på kringkastingsvirksomhet i Norge er demokratiet uverdig. Takk. Ser på han, sløy det, så snygg og
som han er. Han forstår, vi kan ikke akseptere han. Har ingen fortid, ser tilbake på. Han sier det, at døden får jeg fred. Da skal ingen plage meg igjen. Jeg skal ha ro, der hvor jeg og Jesus skal bo. Tore Tang, en gammel mann. Hele byen kjenner han. Han som lever av gammelt brød og vann. Hvor han kommer fra, vet bare han. Tore Tang. Hvor har gått siden Tore Tang var spillemann? Det er den eneste jobben han har hatt. Tang er død. Og arven til gitaren hans, det er den eneste vennen han har hatt. Han venter på den dagen han skal få, hvor han egen hybeleilighet. Hvor tid det blir, det er det ennå ingen som vet. Tore Tang, en gammel mann. Hele byen kjenner han. Han som lever av gammelt brød og vann. Han kommer fra, vet bare han. Tore Tang. En har inne på en ting her nettopp, Simonsen, og gjaldt kvalitet. Det må jo være helt klart at det må være et visst kvalitetskrav til stede når det gjelder innholdet i programmet. Det må være et visst innhold, det kan være et spesielt tema, det kan være en forening som gjerne vil fremføre noe som de arbeider for, det kan være en hobbyforening som gjerne vil snakke om sliping av smykkesteiner, eller astronomi, eller arkeologisk forening som gjerne vil snakke om visste hull eller noe sånt. Og det bør opprettes et lite kontrollorgan, som nødvendigvis ikke skal være råbarket byråkrater, som bør seriøst behandle søknader om nye sendetillatelser, og vurdere hvorvidt det kan skapes en seriøsitet i det innholdet som de ser skal sende. De kontrollorganene, de vil få ikke ha mye makt som staten leder. Ja, vet ikke om det sier, men så er det en prosyn for kontrollorganene. Ja, jeg tror det er en skal måtte oss lenge for å la politikerne slippe til og overvåke hva som er kvalitet når det gjelder radiosendinger. Det sa jo i mitt innlegg at jeg ikke ønsket. Jeg tror vi vil, i et system med fri radio, så vil vi få to typer sendere. For det første de store som sender på Riksplan, og som nødvendigvis vil være avhengig av reklame for å finansiere driften, og de vil prøve å drive dette forretningsmessig og få et økonomisk utbytte av senderne. For disse vil dette med kvalitet ikke være noe problem, for konkurransen om lytterne vil i seg selv føre til at programskaperne må sende ting som folk vil lytte til, og det er lytterne og forbrukerne som skal definere hva som er kvalitet. Når det gjelder den andre typen sendere vi vil få, så er jo det selvfølgelig alle disse her som i dag driver med piratradioer. De vil da få disse piratradioene legalisert og få lov til å sende over et mindre område. Og for å drive en sånn liten sender, så har jeg forstått at det ikke krever så voldsomt store økonomiske ressurser at man nødvendigvis trenger å basere dette her på reklame. For disse her små lokale senderne, så tror jeg ikke at vi skal ta dette med kvalitet så veldig utviklig. Jeg tror ikke vi skal være redde for å slippe til amatører, jeg tror de mange ganger kan gjøre det like godt som folk som måtte ha for eksempel en eller annen type utdannelse bak seg. Så vi må ikke få et system hvor politikerne på forhånd skal definere hva som er kvalitet. Det er mitt syn der. Kan vi selvfølgelig være litt uenige. Jeg tror det er vanskelig å få fram en stor uenighet i denne forsamlingen, så lenge at det er de som står på den andre siden ikke ville møte opp. Ja, men kommer denne kontrollen. Ja, altså kontrollen kan jo ikke gå på selve innholdet, så frem til dette ikke strider mot norsk lov i form av injurier, blasfemi eller pornografi, slik at alle kan lytte på dette uten å skjemme seg det de hører. Og det bør også være et slags... Nå må vi jo inn her, men det er bare at jeg må ikke få for mye nekk. Eller kan du ligge her på tre navn, Øystein? Fred og fred har mer og mer i dag.
Det er som unngår at andre sitter og bestemmer. Det er vært nok til Robin Kirkus eller meg å vurdere. Vi kan lage våre egne programmer, gjerne med et godt gjennomgangstema, men andre må få lov til å gjøre akkurat som de vil når de bare vil sende musikk for den sakens skyld. Ikke min vurdering. Så bør det være stort frykt som det. Dette her bør jo fungere på den måten at alle i utgangspunktet får lov til å sende, og hvis de så bryter norsk lov på et eller annet punkt, så vil de da få en bot av en straff for dette. Eller kanskje til og med kan bli trudd med inndragelse av lisensen hvis de fortsetter å sende pornografi, for eksempel. På samme måte så det bør fungere med restaurantene i Stavanger. Jeg synes det er en fin parallell. Alle bør få lov til å selge øl, og hvis de så begynner å selge til 15-16-åringer på restaurantene, så bør de da få en bot eller inndragelse. Slik bør det også være når det gjelder kringkastingsvirksomhet. Et av hovedargumentene mot kommersielle kringkastingsvirksomhet, det er at det vil undre norske avisene og norske utlandet sitt økonomiske grunnlag. Hva er det som er det? Litt på reklamen. Det vil jeg gjerne kommentere, det synes jeg ikke er noe argument i det hele tatt, at det er noe avisene må finne seg i, men det er jo helt rett. Selvfølgelig kan de risikere at avisene mister reklameinntekter. Noen påstår at det neppe vil skje, men det kan man jo selvfølgelig ikke utelukke. At de vil annonsere gjennom radio i stedet for gjennom det trykte ord, kanskje i større grad, og bruke større deler av en bedrifts reklamebudsjett på den måten. Dette er nettopp en av grunnene til at det er så vanskelig å få dere, tror jeg, fikk for deres forening å få støtte fra norske aviser på denne tanken om å oppleve NRK-monopolet. Avisene vil selvfølgelig kjempe for å sikre sine egne økonomiske interesser, og dermed er de imot å oppleve NRK-monopolet. Og selvfølgelig også imot å innføre reklame i NRK. Men at avisene må finne seg i å konkurrere med radioene, det synes jeg ikke er helt i orden. Og kan vi klare alt, så er det bare det ene ned. Ja. På golvet kanskje finner ingen med det. Så er noe løye, jeg har en lumpen kropp. Og det gjør så vondt i håret at det går i kjøstrå. Og brillene, brillene, hvor har jeg gjort av din? Jeg prøver på å tenke, men jeg har for lite tid. Hva var det nå jeg skulle ha gjort, og hvor ble dagen av? Hvor lenge har jeg levd her, og hva spiser jeg av? Fiseren på klokken svider ganske vild. Jeg kan ikke høre
at sikking og for allting er så still. Her er det dårlig bok av Ernst Hemingway. Det sitter du blad og skål, noen er ringer for deg. Men her ringer ikke noen ting i det hele tatt. Hvor lenge har jeg låget her? Jeg husker at jeg satt, der bort på sofaen og tenkte litt på meg. Og så reiste jeg og prøvde til å gå i fotestrekk. Jeg orker ikke å gå. Her er det noe løye, så jeg ikke kan forstå. For nå kommer nå dårlig min år. For nå skal jeg gå med. Jeg ligger langt fra det på gulvet. Kanskje jeg har minnet. For nå kommer nå dårlig min år. For nå skal jeg gå med. Jeg ligger langt fra det på gulvet. Kanskje jeg har minnet. For nå kommer nå dårlig min år. For nå skal jeg gå med. Det er to metoder å finansiere dette på, enten gjennom reklame eller gjennom skatteseddelen. Og lytteren er jo som regel også skattebetaler, og jeg er ikke minst i tvil om at de vil foretrekke at næringslivet finansierer senderne gjennom reklame, enn at de selv skal finansiere det over sin egen lommebok via skattene. Så
nasjonal. For å snakke om det med utlendinger først, så har pakistanerne for eksempel, de har søkt om NRK-lokalen om å få sende sine programmer på sitt eget språk gjennom mange år, og de har enda ikke fått 5 minutter sendetid. Amerikanerne har søkt utallige ganger om å få slippe til NRK med sendinger på engelsk, spesielt om sommeren, fordi det er så mange utlendinger til stede her i Stanger-distriktet. Og flere andre innvandrergrupper har søkt NRK om å få tildelt sendetid, kanskje spesielt i lokalen, klokka 5 til 6 er det vel den er på lufta. Det er enda ikke fått det. Og jeg har vært selv oppe og snakket med formann i den pakistanske arbeiderforeningen, og han var meget interessert i en radiosender. Han mente at det ville vært noe for alle innvandrergrupper å slippe seg og bevare sin kultur og holde kontakten forbi et geografisk område som for eksempel Stavanger. Jeg tror ikke at det ville vært det samme for oss også hvis en gruppe nordmenn drog til Tahiti, så ville vi nok ønske å ha en radiosender eller å holde sammen som en gruppe og så bevare noe av det som meg eventuelt kaller som norsk eller sier norsk. Skal vi ikke flytte til Tahiti og så forsvinner alle 50 rett ut i menneskestranden? At hvis seerne vil ha engelske programmer framfor norske, så synes jeg det ikke at de skal få engelske programmer framfor de norske. Det er jo den store fordelen med fri radio framfor NRK-monopol, at det da er forbrukerne som får det slik de vil, mens det nå altså er politikerne og NRK-toppen som får det slik de vil. Fordi altså frie kringkastningsstasjoner, landsomfattende, må sende programmer som folk vil se. Og jeg har noe i grunnen ikke noen tro på at folk bare vil se vold og pornografi, slik man ofte har lett for oss å argumentere med. Men hvis jeg hadde spurt bystyremedlemmer om de ville rekke opp en hånd, alle de som bare vil se vold og pornografi når de skal velge, så ville jeg ikke fått den eneste hånd i været.
Og det er jo ingen grunn til å tro at vanlige folk skulle ha en annen smak enn en bystyrerepresentantene som skal være et gjennomsnitt av befolkningen. Jeg ser det som positivt at forbrukerne selv får velge hvilke programmer de skal få se. Men jeg tror vi ville få en veldig fin blanding, egentlig. Mellom disse store rikskringkastningene, basert på reklame, og så kanskje ville sende mer kommersialiserte programmer, og små lokale radioer for enkelte bydeler som vil sende helt lokale og norskpregete programmer. Og vil kunne gjøre det for det at det er så små de sendingene at det ikke koster så mye. Så jeg tror vi vil få veldig mange typer programmer og forskjellige typer sendere gjennom et program, gjennom en ordning hvor dette var helt fritt. Ja. Jeg sier takk til siste taler, men jeg føler at dette møtet er meget kjekt, fordi Fremskrittspartiet får tale helt uten forestillinger. Og jeg sitter der på midten og har ikke den slagkraft som hun fra andre, helt andre siden min har, da det ville vært veldig mye verden på sagt. Så det er bare at folk har det seg bevisst, at dette skal være noe som skal være fagpolitisk. Mm. Bare for å finne en kommentar til deg, jeg er 100% enig, jeg sa det jo også i min innledning, at det var veldig synd at dere ikke møtte opp folk fra alle nyanser av syn på NRK-monopolet. Både fra Arbeiderpartiet og SV og disse som er helt imot å oppheve monopolet i dag, og fra Kristelig Folkeparti som har gått inn for en eller annen en form for en, om ikke opphevelse, så i alle fall en liberalisering, og fra Høyre. Det er klart at det ville møte blitt mye mer mangfoldig. Og mye mer interessant, og jeg kunne fått en diskusjon som kunne vært morsomt og litt spennende for tilhørende å høre på. Så jeg føler det selv at det er litt uheldig at jeg sitter som den eneste representanten fra partiene her. Men det har vi jo bare da de andre partiene å takke for. Sist vi satt her som i natt, var alt jeg sa ærlig ment. Men tiden går, og jeg forstår at nå er det for sent. Rommet har vi fylt i kor, med meningsløse, tomme ord. Og dere strenge har vi sunget lenge. Du vet hva jeg mente da jeg sa, du har ikke mer å gi. Hvis du tør, forsøk å spør deg selv og hør hva hun har å si. For jeg ser gjennom deg, og du har lagt all skyld på meg. En liten punkt med satellittkringkasting. Vi må bare ta litt kort om det før vi hever møtet. Gjennom satellittkringkasting så mener vi at det bør kunne mottas helt fritt av alle som kan stille en mottagerantenne til disposisjon, og som ønsker å motta dette her og se på det i sin egen stue. Det bør ikke være noe sånn forbud mot å ta imot for eksempel en russisk kringkastingssatellitt, eller en engelsk, eller en fransk, eller en tysk, når dette her måtte komme opp. Kan den norske staten noe som helst måte hindre at vi kan motta satellitt? Det kan si at den norske stat kan bestemme at ingen norsk statsborger har lov å sette opp et mottakeranlegg for satellittsendinger. Så vidt jeg forstår, så er det en begrenset lov i dag som setter opp et lite forbud mot å motta satellittsendinger. Simonsen? Ja, de kan jo gjøre, og jeg lurer om ikke de allerede har gjort. Dette er konsesjonspliktig. Og sette opp sånne store antenner da, mottakerantenner. Så det er klart at her kan politikerne blande seg inn hvis det de vil. Jeg synes
at det har skjedd veldig mye positivt når det gjelder holdning til NRK-monopolet i løpet av de siste årene. I 1973 var det vel i grunn bare Anders Langes parti som gikk imot NRK-monopolet. Siden den gang har Kristelig Folkeparti gått inn for en liberalisering, og Høyre har kommet med en meget god utredning om monopolet, hvor de går inn for å avskaffe dette. Samtidig så har det altså dukket opp slike grupper som dette, som Folkeradioen, Fri Radio, som arbeider målbevisst for å få gjennom nye ordninger og nye ideer. Og vi har også andre organisasjoner på landsplan som jobber med det samme formålet. Så jeg tror at hvis dere bare står på litt grann nå, så er holdningene i folket absolutt i ferd med å forandre seg. Holdningene for politikerne, tiden er rett og slett, og teknologien er i ferd med å komme så langt at det nytter ikke lenger å stritte imot fra politikerne. Så jeg tror at hvis vi nå får en ny regjering med neste valg, så vil det i alle fall skje en eller annen form for utvikling. Så jeg vil bare ønske dere lykke til i det arbeidet som dere gjør og har gjort hittil. Takk. Vi har kommet frem til slutten på denne første sendingen fra Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio. Dersom du er interessert i å gjøre en innsats for å få opphevet NRK-monopolet, kan du kontakte Folkeaksjonen Fri Radio, postboks 4057 Tarstad, 4001 Stavanger. Kopiering og videre spredning av denne kassetten anbefales. På gjenhør i neste kassettradio som utkommer snart.
Ja, det var Folkeaksjonen Fri Radios kassettradio. Det var faktisk Norges første kassettradio. Vet du, VG utga jo en kassettradio som heter På gang. Lå om ikke Dagbladet også prøvde seg på det. Det var flere som gjorde det i alle fall, men VG, de hevde å være først, men det er helt feil. Det var Folkeaksjonen Fri Radio som var først ute med kassettradio i Norge. Vi skal snakke litt mer om Folkeaksjonen Fri Radio i morgen. Vi skal blant annet se Folkeaksjonen Fri Radio på stand og høre litt om piratsendingen, høre hvem som starter organisasjonen. Og jeg skal se om jeg til og med gjerne kan klare å finne et klipp i radioarkivet det går an å presentere, men det kan jeg ikke love, for at ting tar tid. Jeg har jo hatt kjempeproblemer med den applikasjonen som du bruker til å laste ned YouTube-videoer med. Men nå har de heldigvis fiksa den bøggen, så nå ser det ut som det skal være problemfritt fremover. Jeg lover hvis det viser dere hvordan dere gjør det også, det der med å laste ned videoer fra YouTube, men ja, det får vi ta en annen dag, hvis ikke om det er noe interessert en gang. Det er jo egentlig ganske enkelt å finne det ut av det på egen hånd, men det er en del feller å gå i. Greit å slippe å få maskinen full i virus og ekle penisbilder, for hvis det er at du ikke styrer unna de rette knappene på den appen der, så skjer det mye rart med både PC-en din, og det skjer vel ikke så mye rart på iPad-en, men ja, nei, det kan du kan risikere at det tar veldig lange tider hvis du ikke vet akkurat hva du skal trykke på de forskjellige knappene. Den er dårlig, den appen, rett og slett elendig, og det jeg liker minst med den, at den går ikke an å bruke på iPhone. Det er enten PC eller iPad. Ja, da skal vi gå an å bruke den på Android-lesebrett også, så vet jeg har forstått. Ja, hva var det nå med sko? Hvor ble natten av? Nei, vi skal høre litt mer av piratradio. Det skal vi, eller om piratradio. Vi skal høre NRK-lokalen, der de sa je og sånt, de snakket pent. Altså snakket de nynorsk også, og det er jo ikke fint i det hele tatt. Så derfor så var NRK-lokalen, som sagt, han var ikke til å høre på. For enten så sa de je, eller så snakket de nynorsk. Forstår du den som kan. Så skal vi få noen sånne Google-foto-bilder, som er, ja, forstår fra Google-foto sitt ansvar, det de har satt det sammen. Og så skal vi høre siste nytt fra Valerius, helt til slutt. Så det er det dere har i vente. Jeg vil bare allerede nå ønske alle sammen en riktig, riktig god fredag. Ja, og så må jeg jo si, er det noe nytt om Ingstad, så kommer det etter sluttekstene. Er arbeidet med å ta vare på rogalandstradisjonene innen folkemusikken og folkedansen? Igjen har en piratradio dukket opp i Stavanger-distriktet. Siddes Radio er navnet, og det er ungdommer i 18-19 års alder som står bak. Sendingene går på FM-bandet, for det meste i helgene. Siddes Radio har også vært på lufta før. I sommer ble senderen peilet inn ved hjelp av helikopter på Talje. Nå er han altså på lufta igjen, men Televerket har enda ikke funnet ut hvor sendingene kommer fra. This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the star. Hvordan har reaksjonene vært på de sakene angående piratradio som har vært til nå, politiadjutant Gunvor Molaug? Vanlig reaksjon i disse sakene er at man får en bot, og det ulovlig brukte utstyr blir inndratt til fordel for statskassen. Får de som driver disse radioene utstyr tilbake dersom de kommer og spør om det? Det blir vurdert konkret i det enkelte tilfellet, avhengig av om utstyret har vært brukt i forbindelse med sendingen. Men for øvrig, når
utstyret blir innbrakt, er dette overlevert til teledirektoratet. Hvor store bøter gir det? Det avhenger av alvoret i overtredelsen. Bøtene kan variere fra 500 kroner og et par 3000 kroner. Og det betaler disse ungdommene? Vel, foreløpig er de siste sakene ikke avgjort. Det skyldes andre saker som blir prioritert, men ut fra det inntrykket jeg har, så vil vel de fleste vedta bøtene. Nå er det jo snakk om liberalisering av dette med fri radio i Norge. Kommer dere til å se mellom fingrene nå i disse sakene? Foreløpig har vi ikke fått noen beskjed om liberalisering, og sakene ble behandlet på samme måte som tidligere. Er det mye arbeid dere må legge ned i disse piratradiosakene? Arbeidet består vel helst i å finne piratsenderne. Har dere vært med på mange ransakinger i forbindelse med piratradioer? Ja, vi ble jo med på alle de ransakningene hvor vi har mistanke om ulovlig radiosending. Kommer dere nå til å aksjonere? Er dere vekt om det av Televerket? Vi står jo i nær kontakt med Teledirektoratet, og vi aksjonerer når de ber oss om det. Politiadjutant Gunvor Molaug ble intervjuet av Magne Frafjord. Residerende kapellan Tormod Vest.
Ro. Ja. Se da. Skal jeg gjøre et opptak her? Og vi skal da se på hvem som ble valgt inn i fellesnemnda fra Finnmark fylkeskommune nå den 13. desember 2018. Og medlemmer fra Arbeiderpartiet og Miljøpartiet De Grønne er følgende. Leder Ragnhild Vassvik, nestleder Tarjei Jensen Bøck, og videre Sylvi Jane Huseby, Geir Ove Bakken, Kari Lene Olsen, Ulf Trygve Ballo, Ragnhild Melleby Arslaksen, Remi Strand, Hanne Iversen Noste, Arne Lei, Lia Kleiv, Inga Berit Sara og Bjørn Johansen. Varamedlemmer til Arbeiderpartiet og Miljøpartiet De Grønne er Jasmin Brix, Ronny Wilhelmsen, Anne Mette Beivi, Ståle Olsen, Toril Klokk, Roy Arne Andersen, Julie Møller Vormdal, Maud Sand Levin, Aina Brokk, Robert Wilhelmsen, Eva-Lise Robertsen, Arvid Mathisen og Siv Gamst. Fra partiet Høyre har de valgt Jo Inge Hersevik, Lisa Svenning og Kristen Albert Ellingsen. Varamedlemmer for Høyre er Ellen Kristine Saba, Mikkel Isak Eira og Gro Marie Johansen. Når det gjelder medlemmer fra Fremskrittspartiet og Venstre er det Klaus Jørstad, Ronny Berg og Trine Not, siste fra Venstre. Varamedlemmer er Arne Myrseth, Rutt Olsen, Jonny Olavsen, Anne-Katrine Lango og Leif Gjøran Vassvik. Fra SV er det valgt Tommy Berg, og varamedlemmer for SV er Jonny Ingebrigtsen, Sidja Arvola og Inga Mandal. Så det er det som utgjør fellesnemnda fra Finnmark i dette, i denne sammenheng. Vi ser, da skal jeg få. Waiting for the rainbow warrior.
All right, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunks, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. EU approves controversial copyright directive, including internet link tax and upload filter. Der gutta virkelig i marinen.